Ecolife besøkte den erfarne feltrittsrytteren, dommeren, banebyggeren og treneren Hans Bauer en tidlig morgen på Steinset Ridesenter i Asker. Stedet der han begynte sin ridekarriere som ivrig rideskoleelev i 1980. For han red sitt første feltrittstevne i 1985 hadde siden blitt 6 nordiske mesterskapsdeltakelser samt 4 gjeve NM-titler. I dag er han rangert som Norges høyeste meriterte feltrittsrytter. Men veien har vært alt annet enn enkel. Med en stor porsjon tålmodighet, utholdenhet og hardt arbeid har Hans holdt seg i sporten til tross for begrensede midler. Hver dag sørger han for alt stell og trening av hesten Leopold selv. Hestebilen må han se langt etter, og med kun én hest på stallen er situasjonen sårbar og usikker for en som gjerne vil ut og ri med de store. Men visjoner har han, og målene settes deretter. Likevel har han lært å ta én dag av gangen og kunne glede seg over ridningen, også uavhengig av resultater. Likevel sier Hans, visjonen er der alltid. Den er urokkelig. Les portrettet med Hans Bauer i Ecolife nummer 3. Er du ikke abonnent, kan du registrere deg på ecolife.no.